God morgen, du klar? God morgen, du klar? Ja, sjef, jeg klar. Ja, sjef, jeg klar. Bra, vi begynner nå. Bra, vi begynner nå. Ja, sjef, hva gjør jeg? Ja, sjef, hva gjør jeg? Du lager sausen. Du lager sausen. Hvilken saus? Hvilken saus? Den røde sausen, tomatsaus. Den røde sausen, tomatsaus. Forstått, jeg begynner nå. Forstått, jeg begynner nå. Bra, arbeid fort. Bra, arbeid fort. Ja, sjef, ingen problem. Ja, sjef, ingen problem. Og vær forsiktig, det er varmt. Og vær forsiktig, det er varmt. Ja, sjef, jeg er forsiktig. Ja, sjef, jeg er forsiktig. Ny bestilling, hør på meg. Ny bestilling, hør på meg. Ja, sjef, jeg hører. Ja, sjef, jeg hører. 2 biffer, medium. 2 biffer, medium. 2 biffer, medium, forstått. 2 biffer, medium, forstått. Og 1 salat, ingen løk. Og 1 salat, ingen løk. 1 salat, ingen løk. Ja, sjef. 1 salat, ingen løk. Ja, sjef. Og 2 glass vann. Og 2 glass vann. 2 glass vann, ja, sjef. 2 glass vann, ja, sjef. Bra, hvor lang tid? Bra, hvor lang tid? 15 minutter, sjef. 15 minutter, sjef. For lenge, 10 minutter. For lenge, 10 minutter. Ja, sjef! 10 minutter! Ja, sjef! 10 minutter! Sjekk biffens temperatur. Sjekk biffens temperatur. Ja, sjef, et øyeblikk. Ja, sjef, et øyeblikk. Hva er temperaturen? Hva er temperaturen? 54 grader, sjef. 54 grader, sjef. For kaldt, den er ikke ferdig. For kaldt, den er ikke ferdig. Forstått, jeg venter mer. Forstått, jeg venter mer. 2 minutter til. 2 minutter til. Ja, sjef, 2 minutter. Ja, sjef, 2 minutter. Og ikke glem saltet. Og ikke glem saltet. Nei, sjef, jeg salter nå. Nei, sjef, jeg salter nå. Perfekt, nå ser det bra ut. Perfekt, nå ser det bra ut. Takk, sjef. Takk, sjef. Lytter alle? Ny bestilling. Lytter alle? Ny bestilling. Ja, sjef, vi hører. Ja, sjef, vi hører. 3 supper, 2 laks, 1 kylling. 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 Bra, suppen er klar om 5 minutter. Bra, suppen er klar om 5 minutter. Ja, sjef, 5 minutter. Ja, sjef, 5 minutter. Laksen tar 7 minutter.
Laksen tar 7 minutter. 7 minutter for laksen. Forstått. 7 minutter for laksen. Forstått. Og kyllingen er ferdig nå. Og kyllingen er ferdig nå. Kyllingen er klar. Ja, sjef. Kyllingen er klar. Ja, sjef. Send den ut, fort. Send den ut, fort. Ja, sjef. Den går nå. Ja, sjef. Den går nå. Vi trenger mer smør. Vi trenger mer smør. Undskyld, sjef. Vi har ingen smør. Undskyld, sjef. Vi har ingen smør. Ingen smør. Hvorfor ikke? Ingen smør. Hvorfor ikke? Det er tomt, sjef. Det er tomt, sjef. Gå til lageret, nå. Gå til lageret, nå. Ja, sjef. Jeg går nå. Ja, sjef. Jeg går nå. Ta 2 pakker. Ta 2 pakker. 2 pakker smør. Forstått. 2 pakker smør. Forstått. Og sjekk om vi har fløte. Og sjekk om vi har fløte. Ja, sjef. Jeg sjekker fløten også. Ja, sjef. Jeg sjekker fløten også. Bra, kom fort tilbake. Bra, kom fort tilbake. Ja, sjef. 5 minutter. Ja, sjef. 5 minutter. Lytt, nå plater vi retten. Lytt, nå plater vi retten. Ja, sjef. Jeg er klar. Ja, sjef. Jeg er klar. Kjøttet går i midten. Kjøttet går i midten. Kjøttet i midten. Forstått. Kjøttet i midten. Forstått. Grønnsakene går til høyre. Grønnsakene går til høyre. Grønnsaker til høyre. Ja, sjef. Grønnsaker til høyre. Ja, sjef. Og sausen rundt. Ikke for mye. Og sausen rundt. Ikke for mye. Litt saus rundt. Ja, sjef. Litt saus rundt. Ja, sjef. Bra. Nå den grønne urten på toppen. Bra. Nå den grønne urten på toppen. Urten på toppen. Ferdig. Urten på toppen. Ferdig. Flott, det ser veldig bra ut. Flott, det ser veldig bra ut. Takk, sjef. Det er pent. Takk, sjef. Det er pent. Stopp, hva skjer med suppen? Stopp, hva skjer med suppen? Unnskyld, sjef. Den er brent. Unnskyld, sjef. Den er brent. Brent? Hvordan skjedde det? Brent? Hvordan skjedde det? Jeg glemte den. Jeg er lei meg. Jeg glemte den. Jeg er lei meg. Det er ikke bra, vi mister tid. Det er ikke bra, vi mister tid. Ja, sjef. Jeg er veldig lei meg. Ja, sjef. Jeg er veldig lei meg. Lag ny suppe nå, fort. Lag ny suppe nå, fort. Ja, sjef. Jeg begynner nå. Ja, sjef. Jeg begynner nå. Og pass på den denne gangen. Og pass på den denne gangen. Ja, sjef. Jeg passer på. Ja, sjef. Jeg passer på. Bra,
Neste gang vær mer forsiktig. Bra. Neste gang vær mer forsiktig. Ja, chef, jeg lærer. Tak. Ja, chef, jeg lærer. Tak. Er stasjonen din klar? Er stasjonen din klar? Næsten, chef. Et øjeblik. Næsten, chef. Et øjeblik. Hva mangler du? Hva mangler du? Jeg trenger knivene mine. Jeg trenger knivene mine. De er bak deg. Se deg rundt. De er bak deg. Se deg rundt. Ja, jeg ser dem. Tak, chef. Ja, jeg ser dem. Tak, chef. Og er pannen varm? Og er pannen varm? Ja, chef, pannen er varm. Ja, chef, pannen er varm. Bra. Og oljen? Bra. Og oljen? Oljen er i pannen, chef. Oljen er i pannen, chef. Perfekt. Nå er du klar. Perfekt. Nå er du klar. Ja, chef, klar til å lage mat. Ja, chef, klar til å lage mat. Smak på sausen. Hva syns du? Smak på sausen. Hva syns du? Ja, chef, jeg smaker. Ja, chef, jeg smaker. Hva trenger den? Hva trenger den? Den trenger mer salt, chef. Den trenger mer salt, chef. Bra. Tilsett litt salt. Bra. Tilsett litt salt. Ja, chef, litt salt nå. Ja, chef, litt salt nå. Smak igjen. Er det bedre? Smak igjen. Er det bedre? Ja, chef, mye bedre nå. Ja, chef, mye bedre nå. Trenger den noe annet? Trenger den noe annet? Kanskje litt pepper, chef. Kanskje litt pepper, chef. God idé. Tilsett litt pepper. God idé. Tilsett litt pepper. Ja, chef, ferdig. Det er perfekt. Ja, chef, ferdig. Det er perfekt. Det er fullt hus i kveld. Hurtig! Det er fullt hus i kveld. Hurtig! Ja, chef, vi jobber fort. Ja, chef, vi jobber fort. Bordet 5 venter. 3 retter. Bordet 5 venter. 3 retter. 3 retter for bord 5. Forstått. 3 retter for bord 5. Forstått. Og bord 8 vil ha dessert. Og bord 8 vil ha dessert. Dessert for bord 8. Ja, chef. Dessert for bord 8. Ja, chef. Hvor er fisken for bord 3? Hvor er fisken for bord 3? 2 minutter, chef. Den er nesten klar. 2 minutter, chef. Den er nesten klar. 1 minutt, ikke 2. 1 minutt, ikke 2. Ja, chef. 1 minutt. Ja, chef. 1 minutt. Bra, vi klarer det. Fokus. Bra, vi klarer det. Fokus. Ja, chef. Vi klarer det. Ja, chef. Vi klarer det. Se på meg. Slik holder du kniven. Se på meg. Slik holder du kniven. Ja, chef. Jeg ser. Ja, chef. Jeg ser. Fingrene inne. Alltid.
Fingrene inne, alltid. Fingrene inne. Forstått, sjef. Fingrene inne. Forstått, sjef. Nå prøver du. Kutt løken. Nå prøver du. Kutt løken. Ja, sjef. Slik. Ja, sjef. Slik. Nei, tynnere. Kutt tynnere. Nei, tynnere. Kutt tynnere. Tyndere? Ja, sjef. Jeg prøver igjen. Tyndere? Ja, sjef. Jeg prøver igjen. Bedre, men litt raskere. Bedre, men litt raskere. Raskere. Ja, sjef. Raskere. Ja, sjef. Bra jobb, du lærer fort. Bra jobb, du lærer fort. Takk, sjef. Jeg øver mye. Takk, sjef. Jeg øver mye. Service er ferdig. Bra jobb i kveld. Service er ferdig. Bra jobb i kveld. Takk, sjef. Det var en travel-kveld. Takk, sjef. Det var en travel-kveld. Ja, men vi klarte det bra. Ja, men vi klarte det bra. Bord 7 var veldig fornøyd. Bord 7 var veldig fornøyd. Jeg vet. De sa takk. Jeg vet. De sa takk. Det er godt å høre, sjef. Det er godt å høre, sjef. Nå rydder vi kjøkkenet. Nå rydder vi kjøkkenet. Ja, sjef. Jeg begynner med komfyren. Ja, sjef. Jeg begynner med komfyren. Bra, jeg tar gulvet. Bra, jeg tar gulvet. Og hvem tar kjøleskapet? Og hvem tar kjøleskapet? Det gjør vi sammen etter. Det gjør vi sammen etter. Ja, sjef. Jeg er klar. Ja, sjef. Jeg er klar. Kom hit, vi snakker om i kveld. Kom hit, vi snakker om i kveld. Ja, sjef. Er alt bra? Ja, sjef. Er alt bra? Mesteparten var bra. Du jobbet hardt. Mesteparten var bra. Du jobbet hardt. Takk, sjef. Jeg prøvde mitt beste. Takk, sjef. Jeg prøvde mitt beste. Men suppen var for salt i starten. Men suppen var for salt i starten. Ja, sjef. Det var min feil. Ja, sjef. Det var min feil. Neste gang smak alltid først. Neste gang smak alltid først. Ja, sjef. Smak alltid først. Forstått. Ja, sjef. Smak alltid først. Forstått. Men platingen din var veldig pen. Men platingen din var veldig pen. Virkelig. Takk, sjef. Det betyr mye. Virkelig. Takk, sjef. Det betyr mye. Du blir bedre hver dag. Fortsett slik. Du blir bedre hver dag. Fortsett slik. Takk, sjef. Jeg lærer av deg. Takk, sjef. Jeg lærer av deg.